Hei. Velkommen her til Norsk Hermetikkmuseum. Vi er nå i gamle Stavanger. Så dere ser på bildet. Museet var tidligere en hermetikkfabrikk, som hadde produksjon i mange år. Fabrikken ble omgjort til museum i 1982. Norsk Hermetikkmuseum er både et regionalt og nasjonalt industrimuseum. Nå vil vi fortelle om hermetikkproduksjonen fra slutten av 1800-tallet til ca. 1960. I Stavanger-området var da hermetikkindustrien en av de viktigste næringene. I utstillingene våre har vi flere maskiner og utstyr som ble brukt til produksjon av fiskeboller og brisling. Bli med inn og se. God fornøyelse.